kan en datamaskin slå deg i en kunnskapsquiz? I dag skal du få møte Watson. What is Jericho? Correct. Datalagringsdirektivet er omstritt, men er det teknologisk gjennomførbart? Og innen 5 år kan du snakke med hologrammer av vennene dine, hevder eksperter. Det skal vi snakke mer om i Tekno i dag, men aller først skal vi til datalagringsdirektivet. Erik, vi hører mye om det etiske med direktivet, men hva med det teknologiske? Det det handler om er å lovpålegge og systematisere lagring av en del av disse dataene som vi legger igjen på nett og via mobiltelefoner og sånn. Og rent teknisk så er jo ikke det veldig vanskelig å lagre de dataene, men så er det jo snakk om å lagre de på riktig måte så man finner igjen det man vil, og ikke minst det med sikkerheten at de dataene ikke lekker ut. Og der kan man jo kanskje av og til begynne å lure litt når man ser på hva folk klarer å bryte seg inn i av datamengder og sånn. Anders Brenna, du er leder av Stopp datalagringsdirektivet. Da er det vel ikke noe tvil om hvor du befinner deg på hvilken side av bordet? Nei, jeg vet hvordan misbruker de dataene, og jeg vet at de kommer til å komme på avveie, så jeg frykter det og kjemper derfor imot. Tor André Breivikås, du har tidligere jobbet med datasporing sammen med politiet, men i dag er du her som privatperson. Du mener at det ikke er noe vi skal frykte? Nei, det var en sannhet med modifikasjoner, men jeg er ikke helt bevisst på at det er så farlig. Jeg tror vi har behov for dette. Jeg tror det er et teknologisk viktig verktøy for politiet å ha. Og jeg tror ikke at den skremselspropagandaen som mange ønsker å dra fram i debatten, er så... Ja, det er litt for mye konspirasjon, synes jeg da. Mm. Men for å ta det fra start, hva er det som skal lagres? Det som skal lagres av elektroniske spor er jo for telefoni. Hvem pratet du med? Når pratet du med dem? Og fra hvilket abonnementsinformasjon er tilknyttet dette abonnementet du ringer fra i all hovedsak. Også er det noe tekniske underliggende detaljer som skal legges på telefoni. Men på internett, som kanskje man drøfter mest, så er det jo hvem er abonnementseier av IP-adressen som er tildelt. Når koblet du deg til, og hvilket utstyr ble benyttet for å koble deg til internett. Mobiltelefoni er jo kanskje det som er mest omdiskutert, fordi at der skal det lokaliseres hvem, eller lagres hvem du som ringer, hvem du ringer til, og har du eventuelt blitt satt over. I tillegg så har du start- og stopptider for samtalene. Men det som er mest kontroversielt, som selvfølgelig er et personvernspørsmål, er det at ved oppstart av telefonsamtaler, så skal også din geografiske posisjon, så godt det lar seg gjøre, plottes da og lagres. Sagt litt mer klart og tydelig, så betyr det at hver gang du bruker telefonen, enten noen ringer deg, eller du ringer, eller noen sender deg SMS, så skal det lagres hvor du er. Men, og det er jo skremmende, for hvor er du? Ja, du kan være på jobb, det er kanskje ikke så farlig. Kanskje du er hjemme på morgenkvisten eller på kvelden. Da er det en sporing av hvor du er. Og da er det ikke alltid vi er i stedet vi vil at andre skal vite hvor vi er. Vi kan for eksempel være hjemme, men vi kan også overnatte hos noen andre. Kanskje en skrinne. Det er den type problemstilling. Inngående samtaler også, sånn at ja. Jeg kan ringe til deg hvis jeg vil at, noen, at vi skal lagre hvor du er. For de gangene jeg finner Tor André på et sted han ikke burde være, så er det første jeg bør gjøre er å sende en SMS, for da har jeg fått laget bevis på at der er den. Mm. Og det er hele poenget, at det gjør det mulig for oss å spore hele veien. Og så er det mer alvorlig er at ja, men da bare pass på at ingen ringer oss, eller den type ting. Ja, men så bruker vi gjerne mobilen til datatrafikk, og da skal det også lagres informasjon om hvor vi er. Ikke sånn kontinuerlig sporing av strekene, men mange punkter på hvor vi er. Og dermed får vi et komplett bilde, et kart over hvor alle nordmenn i praksis er til enhver tid. Og men, det er veldig skremmende greier. Men det skal lagres, sier dere. Hvem er det som skal lagre det? Teleoperatørene. Det som, nå er det litt modifikasjoner i tolkningen av hva som skal lagres. Anders ønsker å fremstille at det skal lagres kontinuerlig hvor det er hen, og det er en sannhet med modifikasjoner. Det er ved kommunikasjonsstart, det vil si at når jeg ringer for eksempel Anders, så vil min posisjon lagres i det øyeblikket jeg gjør, starter å ringe, så kan jeg sitte i en bil og kjøre, la samtalen vare i 10 minutter da, så vil ikke den bli lagret hvor jeg er i den 10 minuttene før jeg slår av eller avslutter samtalen. Da vil også den posisjonen lagres hvis jeg bruker mobiltelefonen. Og også hans posisjon. Men det som lagres er da mobilens posisjon, og nødvendigvis ikke
nødvendigvis, vi er ikke dermed sagt at vi vet hvem brukeren av mobiltelefonen er. Det er en viktig detalj i dette, i hvert fall sånn, fra en etterforskningsståsted også, så er det, må man vite at det telefonen man har identifisert og lokalisert, ikke nødvendigvis brukeren, selv om man kan sannsynliggjøre selvfølgelig hvem som er brukeren av telefonen. Ja, for nå er du inne på et viktig poeng. Hvem som skal bruke denne informasjonen? Etterforskningsøyemed, sier du? Ja, det er hovedprinsippet. Er jo at det skal, datalagringsdirektivet skal jo hjelpe politi og påtalemyndighet til å etterforske alvorlig kriminalitet, og da er det sagt en nedre strafferamme på 4 år i all hovedsak. Det er noen unntak, men i all hovedsak så er det 4 år som er sagt. Forliket mellom Høyre og Arbeiderpartiet har jo konkretisert dette ytterligere, da, at man ønsker det for 6 måneders lagringstid. Da. Ja. Har vi noe å frykte da? Ja, vi har definitivt noe å frykte, fordi unntakene er så mange og generelle. Alvorlig kriminalitet. Ja, jeg vil si at alvorlig kriminalitet, det er jo nesten all kriminalitet vi egentlig bryr oss om, er unntatt. Og så har vi en ting som jeg vet til og med Tor-André er enig i. Private skal få tilgang, private aktører, privat politi skal få tilgang til deler av informasjonsmengden som blir lagret her, og det er veldig skremmende. Men det er faktisk, hele direktivet er laget fordi at man skal ta terrorister og kriminelle og sånt. Men sannheten er at det virker jo ikke, det er jo ingen logikk her i det hele tatt. Tor-André har allerede vært inne på det, at det skal lagres, men hvem er det som bruker mobilen? Det er jo så enkelt å få feilaktige spor. Dette er politiets svar på klipp- og limjournalistikk, altså journalister som ikke gidder å gjøre jobben selv, bare klipper fra en annen avis eller legger inn. Dette her er da politiets utgave at det skal bli deilig å slenge beina på bordet, koble seg opp til en database og se, ja, nå har vi full oversikt. Det er så patetisk er dette direktivet at det har faktisk null effekt whatsoever. Det er helt Jeg skal gi Anders et poeng, og det er at datalagringsdirektivet vil ikke være det som løser politiets oppgaver med kriminalitetsbekjempelse. Men det er et fakta at sporing av IP-adresser er kritisk for å kunne etterforske og ikke minst ha gyldig bevis i retteføring når det kommer til kriminalitet hvor informasjonsteknologi er benyttet som en del av planleggingen eller gjennomføringen eller kommunikasjon mellom trusselaktørene. Det er et fakta. Det andre er også dette med mobiltelefoni og sporing har vist seg å være effektivt i større organisert kriminalitet, spesielt hvor man har internasjonale bander som driver og er ganske mobile av seg, og for å knytte disse handlingene opp imot identiteter og så videre. Men alene så er ikke dette et godt bevis. Det må gjøres sammen med vanlig tradisjonell etterforskning. Det er et tillegg til vanlig tradisjonell etterforskning, og det er helt klart et veldig viktig verktøy for politiet, og det å kunne spore, avdekke og identifisere gjerningsmenn ved hjelp av elektroniske spor. Det er det ingen tvil om. Men det du sier er å identifisere gjerningsmenn eller gjerningskvinner for den saks skyld, men en IP-adresse er jo knyttet til en datamaskin og ikke en person. Altså jeg som person har jo aldri noen IP-adresse uansett, så du kan jo ikke vite om hva jeg er som satt for maskinen. Nei, og det kan man ikke automatisk anta at det var du i din som en person som satt bak den datamaskinen, men vi kan identifisere IP-adressen og det hvem som hadde det juridiske ansvaret for den IP-adressen. Det vil si at hvis du sitter hjemme hos deg, og bruker den internettoppkoblingen der, så kan vi identifisere at sporet kommer fra dette huset, eller denne juridiske enheten. Men det er allerede lover som tilsier at jeg har altså, rent juridisk ansvar for IP-adressen hjemme i mitt hus, så hvis jeg ikke er så veldig flink med den trådløse nettet mitt, og noen har koblet seg til det trådløse nettet, så er det faktisk jeg som juridisk setter ansvar for det som foregår på internettet. Sannheten er at vi tre har bedre rettssikkerhet enn folk flest. Sannheten er at de som ikke har kunnskap om dette, har ikke samme rettssikkerhet til å kunne påpeke sannsynligheten for at noen har gått inn og misbrukt vårt nett eller brukt den biten. Sannheten er at med direktivet så åpner for at vi har faktisk så god rettssikkerhet at vi kan bevise at vi er uskyldige. Selv når vi er skyldige. Det er sannheten. Og det er det som gjør det hele håpløst. Og hvis vi tar IP-adresser da, så har politiet klaget ved mange anledninger, spesielt Kripos, på at IP-adressene kun lagres i 3 uker. Det var for øvrig en regel som kom som en følge av at Post- og teletilsynet åpnet for at private aktører skulle få tilgang til informasjon uten å gå via politiet. Helt til det siste, til en uke eller to før politikerne satt i Stortinget og sa mye rart, men de endte med å trykke på noen knapper de fant på maskinen foran og stemme over et direktiv, så har Kripos gått ut og sagt at det er umulig å spore opp
pedofile masterminds, hvis det noe som finnes med det. Fordi IP-adressen lages i 3 uker. Kripos og resten av politiet visste dermed ikke at du kan spore IP-adressen mye lenger. For folk flest har en bredbåndsruter hjemme og har samme IP-adresse hele året igjennom. Og til og med når du får en ny IP-adresse, så får du samme nabolag. Anders, nå du ute og sykle, dessverre. Sykle er en fakta. Jeg har lyst til å fortsette litt med det du stiller. Også, hvordan kan vi vite at det var du som brukte det? For det er et viktig argument i debatten. Det datalagringsdirektivet vil hjelpe med å finne ut den juridiske enheten, altså den abonnementsinformasjonen, hvem som eier abonnementet. Så vil tradisjonell etterforskning, det vil si at man klassisk ransaking på slag, hvis det hjemler for det, kunne avdekke om man finner ytterligere spor som kan knytte din person til den handlingen. Det vil si at man, hvis du har brukt din datamaskin, så gjør man beslag av datamaskin og kan finne da for eksempel spor eller bevis for en gitt handling. Så sånn sett så er det elektroniske spor er nemlig spor. Det er en lang rekke beviskjede som skal føre til noe for å kunne bekrefte eller avkrefte en antatt gjerningsmann. Mm. Og her har vi grunnen til at direktivet... Anders, jeg har lyst til å spørre deg om en ting. Hvem er det som skal misbruke denne informasjonen? Ja, det kan være mange varianter. Og det hvis det går på overvåkningspolitiet, altså PST sin hjemmeside, hvor de ber nordmenn om å tipse PST, fornuftig nok, om hvis det noe som kan være terror eller noe farlig som er. Og da ber de om tips på telefon eller e-post til PST. Da betyr det at med dette direktivet så skal denne informasjonen om hvem som ringer PST sin tipstelefon eller sender tips til PST, det skal lagres i et datalagringsdirektiv med trafikkdata som ikke er hos PST, men som er hos forskjellige teleoperatører. Og det betyr at selv de som ivrer mest for dette direktivet ikke aner hva de driver med. De aner rett og slett ikke hvor fristende dette målet blir, enten det er spionasje fra utenlandske aktører, eller om det er industrispionasje i andre sammenheng. Og dette er noe som Forsvarsdepartementet tok opp i sin høringsuttalelse, men som ble overstyrt politisk, fordi de sa «Nei, vi tror ikke noe at dette er så farlig». For dette er en alvorlig samfunnstrussel. Det som er en utfordring er jo at ikke alle data, men mye av disse dataene lagres hos teletilbyderne i dag, på grunn av faktureringshensyn og en del teknisk driftshensyn. Vi vet ikke godt nok hvordan disse dataene, som i all hovedsak er de samme dataene, bare at de lagres for andre formål. Datalagringsdirektivsdata skal lagres for etterforskningsformål. Dagens data som lagres, ikke nødvendigvis skal lagres så lenge, men det lagres og produseres i produksjonssystemene. Vi vet ikke hvordan de dataene er sikret i dag, men med et datalagringsdirektiv så vil man kunne få en bedre lagring av de dataene som skal lagres for etterforskningsformål, enn de dataene som ikke har det samme kravregime som et datalagringsdirektiv vil få hvis man tenker at hvis det skal lagres i henhold til en gitt standard. Er det noen som helst mulighet for at vi kan skjerme oss mot å bli altså jo mer kunnskap du har, jo lettere er det å skjerme deg for det. Og når det gjelder mobiltelefoni, så finnes det måter å kjøpe deg SIM-kort i utlandet eller andre steder som det ikke er så lett å logge når du har brukt og så videre. Og for datamaskinen din hjemme så finnes det måter å få IP-adresser fra andre steder. Det finnes måter å kryptere kommunikasjonen fra din datamaskin til din nettleverandør, så krypterer den så hardt at de ikke aner egentlig hva som har foregått der eller hvem som var innom, og hvor IP-adressen din er fra et helt annet land. Og hvis du da velger et land som ikke utleverer data til Norge, så er det med en del kunnskap, ikke så veldig mye faktisk, når du først har satt opp, så er det liksom et tastetrykk, så har du kryptert det forbi veldig mye av dette. Og det er jo overhengende fare for at de som har kriminelle hensikter kommer til å gjøre det. Omgåelse av direktivet har vært flagget høyt, og det er litt verre enn det mange ønsker at det skal være. Du bruker tross alt mobiltelefoner, smarttelefoner. Du bruker lesebrett som iPad. De fleste har i hvert fall en eller to datamaskiner de bruker i løpet av en hverdag og i løpet av en helg. Og dette bruker du hele tiden. Hvis du skal klare å holde deg anonym, eller du skal klare å omgå direktivet, så skal du være utrolig disiplinert. Du skal oppdatere Facebook-profilen din, du skal twittre kanskje litt, du skal gå inn på forskjellige katalogtjenester, du skal lese e-post, du skal snakke, du skal sende SMS, du skal sende MMS, og så videre og så videre. Og du kanskje skal få telefon fra svigermora di også. Og hvis du skal klare å holde deg anonym, eller prøve å skjule dine spor 100%, så vil du feile. Det er min påstand. Og utfordringen er ikke å ha en isolert hendelse. Ja, du ønsker at denne nå skal være anonym for verden. Det klarer du. Men å klare det å opprettholde denne anonyme fasaden over tid,
Det klarer de ikke. Og det når du ikke klarer det, at puslespillbiten for politiet, da, hvis du under etterforskning, kanskje er det som skal til for å få det, det hakket videre. Da. Men klart, her har jo Tor André helt rett. I alt det faglige, det er ikke mulig å skjule alle sine spor. For det hadde vært mulig å skjule alle sine spor, så hadde vi ikke giddet å bruke tiden vår på datalagringsdirektivet. Poenget er at det er kjempelett for kriminelle som vet at jeg har tenkt å gjøre noe kriminelt og skjule sine spor. Men for meg som en privatperson, og så vidt jeg vet, så er jeg ganske uskyldig. En snill gutt, jeg har ikke gjort noen fortred. Så er det kjempevanskelig å skjule mine spor fordi jeg bruker internett. Og det er det som er klue, at hele kriminelle bitene, kriminelle vet om det, og med mindre de er sånne som gjør kriminelle hver eneste dag, da burde kanskje politiet ta tak i dem i utgangspunktet. Hvis de planlegger, så vet de om å ta det. Men jeg som privatperson, alle andre mennesker, vi klarer ikke å skjule alle våre spor. Det er et supereffektivt direktiv til å overvåke befolkningen, og et totalt verdiløst direktiv til å overvåke kriminelle. Og det som verre er at den delen vi ikke skjuler, ja, da må vi faktisk gjøre noe med det, og da må vi rett og slett plante spor. Kan den debatten her føre til at vi faktisk er litt forsiktigere når vi bruker nettet? Ja, sånn sett så synes jeg det positivt at det er såpass mye kontrovers rundt akkurat den lovgivningen som gjør at flere journalister skriver om det, og flere involverer seg litt i dette. For det at vi bruker jo nå alle disse nye duppedittene våre uten å helt vite så godt hva som skjer under der, og det å få noen av de litt, kanskje av og til litt sånn tekniske tingene opp i dagen og få folk til å bli generelt mer bevisst på hva de gjør, er jo bare veldig bra. De fleste har nok en eller annen gang prøvd å spille sjakk mot en datamaskin, kanskje med vekslende hell. Nå har IBM laget en maskin som kan slå hvem som helst i Jeopardy. Let's get right into the Jeopardy round. These categories: a man, a plane, a canal, Erie, chicks dig me, children's book titles, my Michelle, MC5, and finally vocabulary. Ken, you're in the first position. Please make a selection. I've never said this on TV. Chicks dig me for 200, please, Jimmy. Kathleen Kenyon's excavation of this city mentioned in Joshua showed the walls had been repaired 17 times. Watson. What is Jericho? Correct. 400, same category. Harriet Boyd Haas was the first woman to discover and excavate a Minoan settlement on this island. Watson. What is Crete? Yes. Let's finish chicks dig me. Martin Ringel, du jobber i IBM Norge. Hvem eller hva er Watson? Watson er et system som er laget for å forstå naturlig språk, naturlig sånn som vi snakker, prosessere det, og komme med svar på spørsmål og svar over et bredt emne i nær sanntid. Hvor henter han informasjonen fra? Informasjonen, den er preprogrammert. Den er lagt inn på forhånd fra forskjellige kilder rundt omkring. Sånn som for eksempel Wikipedia og den typen informasjon. Så det ligger i systemet, men systemet står ikke på nettverk. Det er selvstendig. Erik, hva fascinerer deg mest med Watson? Ja, altså, det er jo flere ting her, men det er jo det at den forstår språk som jeg, altså som datamaskiner, som tradisjonelt sett har vært ganske dårlig til å lese hva vi egentlig sier når vi sier noe. Men så lurer jeg litt på, altså for den er jo fascinerende flink på videoen her, men hvor mye av det er det rett og slett, det som datamaskiner er ekstremt flinke til, det er jo bare å være veldig raske. Så den er jo mye raskere til å trykke på knappen enn de andre. Det ble gjort undersøkelser hvor ofte de faktisk hadde svaret, men de tapte fordi de ikke var raske nok på knappen. Den har absolutt ikke en fordel der, for å si det sånn, fordi at den går gjennom akkurat den samme prosedyren. De har ikke forandret spillet i utgangspunktet, for det første. Mm. Og den må prosessere millioner av forskjellige muligheter per sekund hele tiden, så den må bruke lang tid for å komme fram til et svar. Og du må også huske på at hvis Watson busser for fort, så taper den pengene sine. Mm. Anders, enorme mengder informasjon er det i hvert fall her. Ja, og dette er kjempekult, kjempefantastisk. Altså, jeg er helt fra meg i begeistering, fordi dette viser litt om hva vi kan ha i vente og hjelpe oss på ganske mange ting i årene fremover. Og selv om ja, dette er et spill på TV og sånt, men ja, det er en milepæl når man vinner en sånn konkurranse, for man kommer et skritt videre. Og det var jo noe vi så da Deep Blue, også fra IBM, slo verdensmesteren i sjakk. Så var det ikke bare at datamaskinen er smartere mennesker, for det er den ikke. Men det forandret også menneskelige sjakkspillere.
Jeg leste en artikkel med Gary Kasparov som forklarte hvordan de da menneskelige sjakkspillere endret litt av taktikken sin og spillet basert på lærdommen og erfaringene fra datamaskinen og dermed ble bedre menneskelige spillere. Samtidig så de også begynte med turneringer som da et menneske, en stormester, sammen med en datamaskin spilte mot en annen stormester med sin datamaskin. Og man da ikke bare måtte være smart selv, men smart i samarbeid med en datamaskin. Og jeg håper vi får se mye fantastisk med dette, at vi får en datamaskin som gjør oss smarte og hjelper oss, og dette er en viktig milepæl. Men den Watson, lytter den til det som ble sagt, eller fikk den teksten i form av tekstfiler? Liksom? Den får teksten i form av tekstfiler. Ja, okay. Så i forskningsprosjektet så avgrenser man til det man skal på en måte ha hovedfokus på. Ja. Men kan man skjønne slang eller dialekt eller andre ord som blir brukt som ikke er helt typiske? Det kan den, og det er det som gjør det litt vanskelig i forhold til det Eirik sa tidligere, at maskiner har jo tradisjonelt ikke vært gode til å gjøre akkurat det. Så, og det var litt av grunnen til at vi valgte Jeopardy, det var for at det er en formidabel utfordring, fordi at det er både slang og det er upresist tale, og det er jargonger, og slik at det er veldig vanskelig å analysere det og få mening ut av det som du kan prosessere videre til, og så komme opp med et svar. Jeg vil jo så gjerne se den teknologien der ut i det virkelige livet min eneste gang. Altså, for jeg blir jo så ofte når jeg jobber på datamaskinen og jobber på nett, så blir jeg så skuffet over hvor dumme disse maskinene søker mot. For eksempel, altså, Google er fantastisk den, men den er ganske uintelligent. Og her er det jo noe intelligens, noe, da er vi inne på noe som virkelig kunne hjulpet meg. Ja. Så når får vi dette her? Her kan dere rulle ut og knuse Google med en gang. Ja, det kan vi nok gjøre. Google og søkemotorer fungerer jo på andre måter. Det er det nøkkelord som blir slått opp. Ja, og det er derfor de ofte er dårlige. Nettopp. Og den går ikke inn og prøver å skjønne meningen i det. Så vi er nødt for å gjøre her for å komme ut med et svar. Vi må finne meningen med dette her, hva som ligger i spørsmålet. Og man kan jo ta de teknologiske trendene hvis det er en formidabel plattform denne her kjører på i dag, selvfølgelig. Og hvis man følger de teknologitrendene, så burde du ha muligheten rundt 2022 å ha en tilsvarende datakraft på skrivebordet ditt for å gjøre de samme tingene. Men hva ønsker dere å bruke teknologien til? Vi ser for oss at denne typen teknologi kan bli brukt nesten innenfor alle områder. For eksempel innenfor helse, som vi har jobbet veldig mye med, og denne teknologien her, så tror vi det kan være en formidabel hjelp til en lege å stille en diagnose. Det kommer så mye informasjon inn hele tiden, at for en lege å holde seg oppdatert for eksempel på de aller siste behandlingene, det er veldig vanskelig. Det kan være i forbindelse med at den skal gjøre forskjellige typer forespørsler. Altså man bruker denne spørsmål- og svar-mekanismen hele tiden. Og så har Watson denne, hvis man går under huden på den, så vil du se at den måten den er bygget på, det er et sånt fortrolighetsintervall før den skal svare. Så den kan for eksempel si til en lege at jeg trenger litt mer den typen informasjon før jeg kan ta fortrolighetssvaret ditt opp til 98% for eksempel. Og da er det ganske sikkert, og da har den prosessert all den informasjonen. Den har prosessert, akkurat i Jeopardy så prosesserer den ca. 200 millioner sider i sekundet. Altså 1 million bøker. Og du kan tenke deg at hvis du har alle legejournaler og den kan ta den intelligensen ut av det og samarbeide med mennesker på det, så kan vi se en helt ny dimensjon. Alle kan spå om fremtiden, og det gjør også IBM. Her er det de spår om de neste 5 årene. In the next 5 years, science fiction won't be just fiction anymore, as 3D interfaces like those in the movies let you interact with 3D holograms of your friends in real time. Movies and TVs are already moving to 3D. And as 3D and holographic cameras get more sophisticated and miniaturized to fit into cell phones, we'll be able to interact with our friends in entirely new ways. Walk down the street next to a holographic image of someone on the other side of the world, work face-to-face with colleagues in different locations, and interact with images and videos from the internet in true 3D. Ever wish you could make your cell phone battery last for days without needing a charge?
In the next 5 years, scientific advances in battery technology and transistors will allow your devices to last about 10 times longer than they do today. Some devices will use a new kind of battery that actually breathes in oxygen from the air for power. And in smaller electronics, we may be able to eliminate batteries altogether, using static or kinetic electricity. Ja, Eirik, hva tror du? Den batterigreien der har jeg vanskelig for å tro, for det jeg følger nøye med på teknologiutvikling. Og det er en av de tingene, jeg vet at batteriene har blitt mer effektive, men maskinene krever mer strøm. Så det er jo en greie som bare har blitt dårligere og dårligere og dårligere. Så da må det så få komme et ordentlig gjennombrudd rent teknologisk for at det skal bli bedre. Har dere noe i ærmet her? Ja. Det høres veldig bra ut. Vi kan hjelpe deg, Erik. Dette er jo et forskningsområde som er veldig fokus på, selvfølgelig. Og det foregår en god del på området. Vi tror at disse batteriene som vil reagere med et litt ukjent materiale forløpig, vil kunne vare i størrelseorden 10 ganger lenger. Og det ser vi for oss det, i løpet av de neste 5 årene. Det foregår spesielt et forskningsprosjekt innenfor EU som heter Speedy, som fokuserer spesielt på å finne dette materialet, som gjør at batteriet kan på en måte puste oksygen, omdanne det til energi sammen med det materialet. Men da snakker vi om en helt annen batteriteknologi enn den vi har i dag. For den vi har i dag har vært en sånn under evolusjon veldig lenge. Og problemet er jo at ja, det er bedre, men så krever jo også maskinen 10 ganger mer strøm, så da er du status quo på en måte. Men vi snakker helt annen teknologi. Vi snakker ikke litiumbatterier overhovedet. Vi snakker om et nytt materiale som det forskes fram på nanoområdet. I tillegg så forsker man på hvordan man kan få transistorer til å jobbe helt ned på en nesten ingenting i voltstyrke. Det betyr egentlig at de fremtidige devices, fremtidige enheter som de bruker, vil ikke ha lekkasjestrøm, for eksempel. Altså når du har skrudd det, så vil det fortsatt gå en viss strøm i de som lader ut batteriene. Vi må få bort den biten der. Vi har en god idé om hvordan det skal gjøres. Vi vil også tro at når vi kommer der, så vil det være mulig å bruke, hvis man husker litt tilbake, for noen år så hadde man disse klokkene som du beveget litt på, og som hadde energien sin. Det er fremdeles absolutt i handel. Ja, det er kanskje absolutt i handel. Og hvis vi ser noen år frem, så vil vi se at når vi får denne voltstyrken ned, hvor transistor kan operere på så små spenningsstyrker, så kan du kanskje lade opp batterien, mobiltelefonen din, bare riste litt på den, og så kan du ringe. Ja, skulle gjerne sett. Anders, hadde det vært fint å få vennene sine i hologramform inn i stua? Ja, da blir det jo håp for flere av oss. Jeg synes jo det er jo bare rett og slett kjempemorsomt, fordi er det noe som er ekstra kult med teknologi nå, så har den blitt så bra nå at den har blitt middelig i stedet for målet. Sosiale medier bruker vi i dag for å bli mer sosiale. Det er jo ikke, vi snakker ikke med datamaskiner, vi snakker med mennesker ved hjelp av datamaskiner. Og får vi hologrammer og på den måten kan bli enda mer sosiale, så tror jeg det vil være et kjempeløft langt utover teknologien. Altså samfunnsmessig så blir vi mer sosiale. Jeg gleder meg veldig. Mm. Jeg har også veldig tro på den biten, for det som vi har av 3D-TV og sånn nå har jeg ikke så tro på, men når du får det som en ordentlig sånn hologram, jeg vil ha prinsesse Leia stående på bordet på et eller annet tidspunkt. Yes. Pacemakere har vi lenge kjent til, men hvor langt har utviklingen av det tekniske mennesket kommet? Og finnes det en grense for hva vi kan erstatte med et kretskort av det som er inni oss? Det blir det mer om i Tekno om en uke, og lurer du på noe fra dagens sending, så gå inn på nettsidene til NRK Beta. Vi ses tirsdag neste uke.